Velkommen til Viaplay. Denne korte filmen vil forklare de grunnleggende funksjonene i Viaplay på mottakeren. Viaplay på din Viasat-mottaker er en nedlastingstjeneste. Dette betyr at du kan laste ned filmer og TV-programmer fra internett via Viasat-mottakeren. Dette krever at mottakeren er koblet til ditt internettmodem via trådløs startpakke eller en ethernet-kabel. Med Viaplay kan du se filmer og TV-programmer når det er mest praktisk for deg. Dette er hva vi kaller underholdning på dine vilkår. Tjenesten er svært enkel å bruke. Alt du trenger å gjøre er å trykke på VOD-knappen på fjernkontrollen. Bruk fjernkontrollen til å bla opp, ned, til høyre og til venstre blant kategoriene og titlene til du finner noe du liker, og bekreft hva du vil se med OK-knappen. Når du har valgt, trykker du OK igjen, og filmen vil begynne å lastes ned til mottakeren. Mens filmen lastes, vil skjermbildet bli midlertidig satt tilbake til normal TV-modus. Etter en kort stund vil nok data ha blitt lastet ned, og en melding kommer opp på TV-en som viser at du kan begynne å se filmen. Klikk da OK, og filmen vil begynne å spille. Dersom du ønsker å vente med å se en film eller titel etter at den har begynt å lastes ned eller etter at den er ferdig nedlastet, trenger du ikke å gjøre noe. Titelen du laster ned vil da automatisk bli lagret i TV-planleggeren i mottakeren. Trykk på planner-knappen på fjernkontrollen og velg VOD på disk når du er klar for å se titelen. Viaplay er avhengig av at mottakeren er koblet til internett. Hvis du har en veldig rask internettilkobling, kan du som oftest begynne å se programmet samtidig som nedlastingen starter. Men hvis du har en tregere tilkobling, kan det hende at du må vente litt lenger. I don't understand. Which part? Hvis du ikke begynner å se en nedlasting med en gang, vil den bli lagret i planneren så lenge Viasat har rett til å tilby deg gjeldende titel. Et program som du har begynt å se, vil bli slettet 24 timer etter at du har begynt å se det. Du kan se titelen så mange ganger du vil innenfor de 24 timene. Right now, you need to follow the emergency plan. Just go. Hvis du har startet en nedlasting og plutselig ombestemmer deg, kan du pause eller avbryte nedlastingen i planneren ved hjelp av de fargede knappene på fjernkontrollen. Dersom du har valgt å laste ned mer enn ett program, kan du omprioritere rekkefølgen på nedlastingene og velge hva du vil laste ned først. Fra planneren kan du også fjerne nedlastinger dersom du trenger å rydde lagringsplass på mottakeren. Dersom din Viasat-kanalpakke inkluderer Viasat Film, har du over 1000 filmer tilgjengelig helt gratis på Viasat Film-kategorien i Viaplay. Du kan også, helt gratis, se reprise av TV-programmer som du kanskje har gått glipp av, for de kanalene som inngår i kanalpakken din. I kategorien Filmleie kan du også leie filmer i SD, HD og 3D. Å laste ned en leiefilm koster deg ikke noe, men har du begynt å se den, vil det belastes din vanlige TV-faktura. Alle leiefilmene er beskyttet med en PIN-kode. Standard PIN-koden er 0000. Voksenfilmer er også PIN-kodebeskyttet med den samme PIN-koden. Hvis du vil angi din egen PIN-kode, trykker du på menyknappen og går til innstillinger og foreldrekontroll. Her kan du sette din egen personlige PIN-kode. Du kan også definere aldersgrenser på materialet som du ønsker å PIN-kodebeskytte. Hvis mottakeren er koblet til en HD-klar TV med en HDMI-kabel, kan du benytte deg av vårt HD-tilbud. Det tar lengre tid å laste ned en HD-film, men det er vel verdt å vente på den ekstraordinære opplevelsen av High Definition. Hvis du har spørsmål eller problemer, så hjelper vår kundeservice deg. Se viasat.no eller ring 028 28. Vet du at det finnes en Viaplay-tjeneste på internett, tilgjengelig for smart-TV, PC, Mac, smarttelefoner og nettbrett? Sjekk ut viasat.no for mer informasjon om hvordan du som Viasat-kunde kan komme i gang med Viaplay. Også når på farten og ikke kan se TV som vanlig. Viaplays online-tjeneste er inkludert i ditt Viasat-abonnement.
God fornøyelse med Viaplay.